I dag skal jeg smelle til med skrytelista mi. Nå er jeg rimelig lei av å bare svime rundt i kulissene. Nei, altså. Det hørtes ikke helt bra ut denne introen der. Jeg hører jo det nå, og jeg kommer sikkert til å riste på hodet når jeg redigerer det her. Men det var nå den introen som ramlet ned i hodet på meg. Ja. Jeg har kanskje tenkt sånn en gang i tiden at jeg var ikke bevisst på det. Men når jeg ser meg tilbake, så har nok en del av min adferd bidratt til at jeg har stukket meg frem. Og liksom stått der og bukket og nikket og neia og tatt ære for saker og ting og bla bla bla. Heia haue, for å sitere en gammel kjenning. Nei, du skjønner det at dagens bibeltekst, den står i boka hans Jesaja. En av de tre store profetene i det gamle testamentet. Han Jesaja, han Jeremia og han Ezekiel. Det står i det 58. kapittelet, og det er egentlig bare to vers, vers 11 og 12. Men du skjønner det at når jeg leste de to versene i dag, så fikk jeg ikke helt taket på hva det her var for noe. Og så er det jo det at jeg har lært ganske nylig egentlig, at jeg må se ting i sammenheng. Så jeg hentet frem sammenhengen. Og så begynte jeg å lese helt på begynnelsen av det kapitlet. Og overskriften, den tyder på at det dreier seg om et fenomen som ikke er så vanlig blant kristne. Det er nok noen som er litt opptatt av det 6 uker før påske. For det er det som er fasten. Ja, og de aller fleste, de tenker kanskje bare på det som et ord, som en greie som står i en sang. Nå er det jul igjen, og nå er det jul igjen, og jula varer helt i påske, for nå er det jul igjen, og nå er det jul igjen, og jula varer helt i påsken. Nei, det er ikke sant, men det er ikke sant, for derimellom kommer fasten. Jaha. Så det er noe som heter faste mellom jul og påske. Ja, det er det. 6 uker, altså. De fleste av oss vet jo at det er noe som heter ramadan, og altså, den muslimske fasen, den er jo veldig tydelig, for den ser og hører vi om hvert eneste år og har gjort det i mange år. Så er det altså at når jeg leser starten på kapittel 58 i boka hans Jesaja, og ikke bare vers 11 og 12, så får jeg litt perspektiver på saker og ting. For der er det altså sånn at Guds folk, Israel, jødene, de klager og syter igjen for det at de er ikke helt fornøyd med at ikke Gud i større grad legger merke til at de faster. De kjører altså en aldri så liten egotripp og spiser ikke og kler seg i sekkestrie og aske, har jeg sånn her sagt, men det er faktisk det det står. Og lager et voldsomt oppstyr for det at Gud skal legge merke til dem som enkeltindivider. Og så sier Gud, er dette den fasen dere tror jeg er ute etter? Og folket gir seg, ja, men vi har jo ydmyket oss innenfor deg, og ser nå hvordan vi ser ut, og bla bla bla. Men det er altså ikke sånn Gud vil ha det. Og jeg skal rett og slett lese hele den teksten som leder fram mot vers 11 og 12. Det starter sånn. Rop av full hals, spar deg ikke, la stemmen runge som et horn. Fortell mitt folk om deres lovbrudd, og Jakobs hus om deres synder. Og Jakobs hus, det er altså Israel, Guds folk. De søker meg dag etter dag og ønsker å kjenne mine veier. Og dette er det altså profeten Jesaja som sier til Guds folk. De ligner et folk som gjør det som er rettferdig. De ligner et folk. Og ikke vender seg bort fra det som er rett for deres Gud. De spør etter mine rettferdige lover og ønsker å være nær Gud. Ja, så intensjonene er altså gode. Og så kommer det. Hvorfor ser du ikke at vi faster? Hvorfor merker du ikke at vi plager oss selv? Det sier altså Guds folk. Men så kommer profeten, og så sier han, se, på fastedagen gjør dere som dere vil. Dere driver alle arbeidsfolk hardt. Se, når dere faster, så blir det strid og krangel og slagsmål med urettferdige never. Dere faster ikke slik i dag at stemmen deres kan høres i det høye. Er dette den fasen jeg har valgt? En dag da mennesket plager seg selv, bøyer hodet som et siv og legger seg i sekk og aske? Kaller du dette for faste?
og en dag etter Herrens vilje. Det sterke ordet fra profeten, han tar på Guds vegne et oppgjør med denne type faste, som egentlig ikke handler om noe annet enn å vise seg frem for Gud. Og så kommer det. Nei, dette er fasen jeg har valgt. Å løse urettferdige lenker, sprenge båndene i åket, sette undertrykte fri, og bryte hvert åk i stykker, og dele ditt brød med sulten og hjelpeløse og hjemløse, kom i hus. Du skal se til den nakne og kle ham. Du skal ikke snu ryggen til dine egne. Da skal lyset bryte fram for deg som morgenrøden. Brått skal helbredelsen komme. Din rettferd skal gå foran deg, og Herrens herlighet følge etter deg. Da skal du kalle, og Herren skal svare. Du skal rope, og han skal si, her er jeg. Og om du tar bort hvert åk hos deg, ikke peke med fingrene og snakke ondskapsfullt. Om du gir av ditt eget til den sultne og selv metter den som lider nød, da skal ditt lys gå opp i mørket. Din natt blir som høylys dag. Det var vers 1-10. Det nytter ikke å late som å spille skuespill og stille deg frem. Og det er ikke det Gud er ute etter. Han er ute etter at vi ser medmenneskene våre. Både de vi har tett innpå oss og de som er lenger unna. Det er det det handler om. Å være et sant medmenneske i Jesu ånd og skikkelse. Lære av Jesus hvordan han møtte mennesker. Det er det Gud kaller den riktige faste. Og så kommer vers 11 og 12. Når vi har skjønt, når jeg og du har skjønt hva det vil si å være kristen og møte våre medmennesker på samme måte som Jesus gjorde. Og hvis du lurer på hvordan Jesus gjorde det, så igjen, uten å virke masått, ta deg tid til å lese boka som han Markus har skrevet. Markus evangeliet. Da står det, da skal Herren alltid lede deg og mette di sjel i det tørre landet. Altså mi og di sjel. Han skal styrke kroppen din så du blir som en vannrik hage, en kilde der vannet aldri svikter. Dine gamle ruiner skal bygges opp igjen. Du skal gjenreise grunnmurer fra eldgamle slekter. Du skal kalles den som murer igjen revner, den som setter i stand veier så folk kan bo der. Altså med andre ord, når jeg og du gjør som Jesus har lært oss, så vil det kort sagt bli til velsignelse, både for meg og deg og mennesker rundt oss. Og det er det. Ha en velsignet flott lørdag og i god helg.